med hendene, eller skyter jeg deg. Og så skyter jeg likevel. Det var litt barnslig vel. Ja, dagens spill handler om spill for barn. Det er nemlig Catan Junior. Hei. Hello. Velkommen til Brettspillens Arkas. Dette er en videoserie hvor jeg tar for meg brettspill og kortspill, forteller hva de handler om, og hvem det ender seg for, og hva jeg synes om det. I dag så er det litt unntak fra regelen, for dette er et spill for barn, og det er beregnet for barn. Så det egner seg ikke for en gruppe med voksne, det kan jeg si med en gang. Men, egner seg for barn. Er det for komplisert? Er det for lett? Er det noe i det hele tatt? For vi har en liten erfaring med at spill for junior kanskje bare er sånn trill terning og flytte en brikke. Sånn Monopol, Ludo, stigespillet, kanskje ikke Monopol heller. Men, la oss begynne med brettet. Brettet er veldig enkelt, du har ferdig definert øyer. På andre siden så begynner du brett for to spillere. Og så har du jo ferdig definert område for hver farge. Så alle begynner med like ting, spreder forskjellige ting på øya, sånn at alle har en lik sjanse for å få forskjellige ting utifra de forskjellige terningkastene. I tillegg så har du på siden her en rekke ressurser. Det er de fem ressursene som er tilgjengelige. Ja, det er ikke, vi har sau og ved, men sverd og gull og ananas. Det var litt spesielt. Jep, det er et fint valg her. De har forenklet ressursene, og i tillegg så har de forenklet måten du kjøper ting på. Si du har lyst på en båt. Hvor mye koster en båt? Koster det tre ananas og fem sau og så bare du bytte? Nei. Her har du en liten liste over hva ting koster. Hvis du vil kjøpe en piratgrotte, så er det en tømmer, en sau, en ananas og et sverd. Fordi. Neste, en båt koster en tømmer og sau. Det er ganske kjent. Men uansett, den lappen her, den viser veldig enkelt hva ting koster, og nøyaktig hva du trenger for å kjøpe det. Jeg har spilt med min sønn på 4 år. Han forstår det veldig godt. Han kjøpte alt riktig hver gang på 4 år. Og i år, når han 5, så gjør han det enda bedre. Og da har han til og med litt strategi i spillet. For spillet er ikke egnet for 4-åringer. Men du kan spille med det. Hvorfor er det ikke egnet for 4-åringer? Vel, 4-åringer har ikke en sans for strategi. Men han forstod veldig godt hvordan du kjøpte ting. Du venter på tur. Du triller terning. Og så må du finne de øyene med riktig tallene på. Og se hvor mange ting du får av hver ressurs. Så det var en fantastisk øvelse å spille med han som 4 år. Og 5 år nå så gjør han det veldig mye kjappere. Men nå har han også tenkt litt mer strategi. Altså ikke sånn fremtidsstrategi. Men han vet hva han kan gjøre og hvorfor. Før måtte jeg fortelle litt hvorfor måtte gjøre det. Men spillet er altså for 6 år pluss. Og da er det nok mye bedre, for da har du faktisk en forståelse på hvorfor du bygger ut disse øyene og sånt nå. Men det er kjempegøy å spille med barn, det er det, og det er lett å bli knust også. Det du ser her, dette er da en handelsmeny. Si du trenger en ekstra sau, ok, da kan du ta en annen som du allerede har, og bytte den med en sau, 1-1. Det er jo en fantastisk mulighet, og det er også noe av det som jeg fikk med meg på min 4-åring. Han forstod at han kunne bytte ressurser med dette utifra det han hadde for å oppnå det han skulle ha her, så det var også kjempegøy. Men det er ikke alltid at det er tilgjengelige ressurser på den menyen som du har tatt lyst på, derfor kan du alltid bytte to like mot hva som helst. Det er også veldig greit. Men, det du ser her, vi har jo piratgrotte, skip. Hva er dette for noe? Det er en papegøyebrikke. Spennende, kanskje. Denne staben her presenterer papegøyebrikken, og du kan kjøpe da for, hva var det for noe? En ananas, et sverd og en gull. Hvis du kjøper den, så får du brikken, og du får belønningen bak. Så her kan du bygge en piratgrotte eller skip gratis. Samme. Oi, her flytter du den ravna. Ellers så kan du få mye ravna her. Få andre ressurser tilbake igjen. Tyven, eller røveren, er en viktig del av Catan. Og han er også med her. Ravna flytter seg fra øy til øy. Utifra han som trilte en 6-er. Du ser, det er bare en terning i spillet, og det er mye enklere også, du slipper å summe opp. Og 6-er, den har bare 1/6 sjanse for å komme, så den kommer sjeldnere enn i vanlig Catan. Når du flytter 6-eren, så gjør du sånn, så får du ressurser fra den øya du plasserte røveren, uten å stjele fra de som allerede er der. Men du blokkerer selvfølgelig øya, akkurat som vanlig. Du kan også sette den der hvor ikke er folk rundt, for å få det du trenger. Og da tar du bare det fra banken. Så det er en mye snillere variant, og han flytter seg ofte, fordi det er jo alltid en sjanse for at noen får denne her fra papegøyebrikken, eller at noen triller en 6-er. Jeg synes det er gjort en god jobb med Catan Junior. De har liksom fått med alt her.
Du beholder allikevel målet med den gamle katan. Du bygger øyer, båt, øyebåt og annen verdt. Eller by, vei, som i gamle katan. Og det pirat-tema, så det jo mye kulere også. Og i tillegg så har de flotte ressurser med ordentlige tjukke brikker, ikke kort som holder på hånd, som skjulte for andre. Og du har med en ravn som stjeler. Altså, alle elementer med, men likevel så har du forenklet på en sånn måte at det interessant for barn å spille det. Du kan selvfølgelig vinne skikkelig mye med de riktige terningkastene, og få de riktige papirbrikkerne. Men det likevel så en opplevelse å være med på det. Og spillet tar en halvtime, tre kvarter å spille. Så det fin lengde på spillet også, og det ingen som sitter og tviholder på ressursene sine, fordi noen bare ikke vil handle. Du slipper det elementet her. Men det et knallspill, det det. Og det flotte farger, det enkle regler som har kommet inn i, det også gøy for voksne å spille sammen med barn, men det ikke spill for voksne, blant voksne. Det så. Men ok, det i hvert fall Catan Junior. Jeg håper du har fått et godt inntrykk av spillet, for jeg synes det et spill som alle bør ha i samlingen hvis du har små barn i huset. Og ja, jeg håper å se deg igjen i neste episode av Brettspill med Taklas. Nei. Yeah!